Jeg har aldri sagt til han pappa at nå må du slutte å fære på havet. Det er ikke noe vits å si det til han. Det er hans liv. Det man er bekymret for, det er jo at hvis det skal skje noe når han er på havet, sant? Hvis han ramler og slår seg og ikke kan komme seg opp, så har han jo ingen som kan hjelpe seg. Han er jo alene. Han er sånn type som, hvis han ikke kunne gått i båten, hvis han måtte på gamle hjemmen, så har han forsvunnet fort. Det at han får lov å være i båten, være på havet og være med i en del av fiskerisamfunnet, det har holdt han i livet, tror jeg. Men her i klokka så kan jeg slappe mye mer av, for jeg vet at jeg får beskjed på mobil hvis det skulle skje noe.